Hei og velkommen til en ny episode av Black Ops 3. Fortsetter å prøve å få spille noen nye brett av den DLC-en. Se der, ja, det kommer på en ny en med en gang som jeg ikke har vært på. Beklager alt rotet som er i bakgrunnen her. Jeg er ikke hjemme, og jeg er liksom en ganske rotete kjæreste, for å si det sånn. Så jeg har det ikke sånn. Det skal det sies med en gang. Jeg er ikke rotete av meg. Det er første gang jeg kjører facecam på Black Ops 3 år, eller alt annet enn Octodad, for det er vel det eneste jeg har kjørt facecam på. Så får vi satse på at det fungerer ordentlig nå, da, fordi jeg fikk jo ikke kjørt det på de siste episodene av Octodad, da det hang seg opp, eller det hakka. Men det har vel noe med at jeg kjørte PC-en til 100 i helvete med alt driten. Jeg hadde på PC-en, så da greide vel ikke cammen å være smooth nok, da. Det ble for mye. Jesus, hvor faen jeg aldri... Ok, jeg... Oi. Jeg er på tur, ja. What? Jeg har aldri spilt et brett her før, det skal sies. Så jeg beklager min søkke opptreden allerede. Det kom en liten fugl og visket om at jeg kom til sugeballet. Oh shit. Der skulle jeg så dem, men jeg måtte reload akkurat. Det måtte han også. Nice. Good work. Ok, så det å løpe ute her i snøværet er en ting det da, tydeligvis. Japp. Oi! Jæskla jungel også, jo. Jesus. Hehe. Ja. Sånn jo, men traff den jo ikke. Oi. Ja. Skal vi se da. Ja. Nå blir det veldig mye ja. Ja, ikke sant? Yeah. Yeah, right. Ja da. Shit. Det var jo veldig koselig da. Ute i jungelen og inn i et annet sted. Åh, fuck meg i rumpa. Ikke bokstavlig, men... Oh shit! Men i Jesus navn! Det er jo litt frustrerende da. Det er jo litt irriterende, og det er... piss. Oi, faen, jeg tror det var en fiende. Jeg fikk jo et kill, men... Selv om det ikke var han jeg burde drepe, egentlig. Wow. Jeg levlet. Dørsken. Nei, du tuller. Faen, skal vi se. Wow. Skulle du si nå ble det skutt, men det ble ikke. UAV inbound. Løp inn i skogen igjen. Koselig skogtur. Come on, bitches. Helvete da. Skal vi se nå? Shit. Så synes jeg konsentrert, og så bare dukker opp en sånn der ape. Sorry. Eller ikke sorry, det var meningen da, men... For at du ødela for deg og din spesielle angrep.
Ditt spesiale... Ikke sant, det greier jeg ikke snakke engang. Faen, det er jævla irriterende. Ok, vi taper forløpig. What? What? Hvordan var det mulig? Ha, bitch. Oh, jeg hørte at noen prøvde å skyte etter meg. Ja, der jeg hadde jo rettet meg at noen prøvde å skyte etter meg. Å, klø på nesa. Eller under nesa, det er ikke digg. Ja, jeg gidder ikke gå inn i skogen der. Jeg går i snurre. Nå kommer det bak oss. Eller ikke. Nei. Jeg vet ikke helt hva jeg synes om brettet forløpig da. The Rise-brettet var jeg ikke noe fan av. Men det ble så veldig rotet igjen, men det brettet her er jo ikke akkurat mindre rotet. Nei, faen altså. Skyt ned den jævla UAV-en, det. Stå her for lenge, eller? Ja, ikke sant? Kommer jeg bare... Det skal være dritkult. Så ligger det en eller annen tulling bak i snøen og leker seg. Snøhaugen. Jo, må jeg siste. Dude! What? Why? Hva har jeg gjort deg? Så ikke jeg hva som egentlig skjedde, jeg så bare at... Eller... Ui! Vet bare at jeg ble skutt. Kom igjen nå, gutta. Ui! Kom igjen bare... Wow! Åh! Nedtur. Ok, nå må jeg slutte med det, jeg bare løper rett ut og bare, shit, jeg kan møte på alt og alle, og jeg er dritfet, og jeg er dritflink, og alle skyter meg, yippie, yay, shit, og irriterende, frustrerende, whatever. Der var det en eller annen idiot som hoppet. Og der er det en som skal få seg tann hardt bakfra. Tenker det var det han ville. Død, seriøst. Ok, jeg ligger i hvert fall ikke under, så det er ikke den som suger mest balle, forløpig. Fordi jeg suger noe annet, så det betyr noe. Bitch! Ja, jeg kunne treffe en av dem da. Faen, det var jo to. Den videoen her må bli advarsel på. Det blir alt for mye banninger. Faen, se der da. Sånn kan det gå. Killcam. Hadde fett våpen da. Da hadde den. Eller i hvert fall den kamonskinne på våpenet. Ja, hun er fresh da. Greit, anyway.
Takk for at dere så på. Så snakkes vi snart igjen.